Advarsel, denne videoen veldig cringe, så jeg anbefaler å ikke se denne videoen. Legg inn en like, og jeg mener det, denne videoen veldig cringe. Lykke til. Er du lei av å kjøpe Sørlandsk chips og melkesjokolade? Det trenger du ikke noe lenger. Her er Sørlandsk chips og melkesjokolade. Den biter av Sørlandsk chips, havsalt, 49,90 i butikkene.